Gjelse har en lang historie, og det eldste funnet er blitt gjort i 89. Og det var flintsteiner som ble funnet opp på Sandaneset. Gjenstandene og funnplassen tilsier at dette her var en steinalderboplass, og den lå med sjøkanten. På denne tiden så lå sjøkanten 30 meter høyere enn det den er i dag. Det er fordi at det er istid og issmeltinger. Sandaneset var på den tiden derfor en liten øy. De første sporene etter gårder, sånn som vi kjenner det i dag, går tilbake til bronsealderen. Funn og spor fra området tilsier at det Gjelsa nok var en av de første plassene som folk slo seg ned i Ryfylke. På andre siden av fjorden finner vi Hebnes, og der i lag med Gjelsa var nok en av de første plassene der folk slo seg ned her i Ryfylke. Funn av kleberstein tilsier nok at det har vært velstandsfolk eller høvdinger bosatt her. En har også funnet skålgroper og helleristninger, gravreiser og et lite gravkammer fra denne tida her i området. Det er også mange spor fra Gjelsa fra eldre jernalder. En av de viktigste funnene var en gravhaug som lå oppå skoleplassen oppå Asheim. Der fant de et gravkammer på 50 x 60 cm, og der var det en bronsekjele inni. Det var også brente bein, bjørneklør og noe som kan være spor etter en bjørnefell. Kjelen de fant, mener arkeologene, er fra Frankrike. Det er noe som tyder på at det var kommunikasjon eller tilfart mellom Gjelsa og Europa. En annen gravhaug som har blitt åpnet lå også på Gjelsa kirkegård. Her fant de beinrester og mosaikkperler, rester etter hårnåler av bein, fragmenter eller kammer og leirkar. På flåtene er det også mye som tyder på at det har lå en jernaldergård. Det er også mange andre spennende funn på Gjelsa. Nede på Nygård er det registrert et felt med 12-13 kålmiletøfter. Og det kan du plassere tilbake til vikingtiden eller tidligere. En kålmine er et anlegg der du fremstiller trekål. Og rett og forbi skolen er det også en grop i bakken som blir kalt ulveholder. Det er noe som de trolig var i ulvegrav. For på den tiden så hadde det nok, var det nok mer rovdyr på Gjelsa enn det er i dag. Hålet fungerte som en plass der de kunne fange ulv, og denne er jo over 500 år gammel.